Disse bøkene. Vanskelige. Har huset hennes? Har huset? Kjeller. Han tilbringer sommeren hjemme. Tilbringer. Sommer hjemme. Hvordan tilbringer? Hvordan tilbringer? Ettermiddagene. Han vil ikke se ens han. Skrekk alene. Hvordan? Tilbringer. Du. Etter. Dine. Ja, jeg ba, jeg. Bade, vær. Ta med 12 bly, med. Blyanter. Til barna. Ta med 12 blyanter til barna.